Vokt dere for å gjøre deres fromme gjerninger med tanke på at folk skal se dem. For i så fall får dere ingen lønn hos deres far i himmelen. Vi holder fast til begynnelsen i den åndelige kamp som forbereder oss til påskehøytiden. La oss finne styrke og hjelp i forsakelsen når vi kjemper mot mørkets makt. Ved vår Herre Jesus Kristus din Sønn, som lever og råder med deg i den hellige ånd sin. Gud, fra evighet til evighet. Fasten for meg er en botstid, og jeg er faktisk med i et program for tiden som heter Exodus 90. Jeg skal ikke gå inn på alle detaljene ved det programmet, men det er en del botsøvelser, som for eksempel å dusje kaldt, spise mindre på onsdager og fredager, altså faste. Men det som er så fint med fastetiden er at når du gir avkall på de tingene som du ønsker, de tingene som du har som vane å gjøre, så får du mer tid til å be, mer tid til å være sammen med Gud. Og det er egentlig mitt ønske i denne fastetiden, å bli bedre kjent med Gud, komme nærmere ham, ved å gi avkall på de tingene som pleier å ta mer tid. Fasten for meg er en tid der jeg kan offre, gi av meg selv, for Gud først og fremst, og for andre. Og det er en utrolig fin mulighet til å være nærmere Gud og de menneskene rundt meg. Og gi ham tid og alt jeg har. Og jeg skal faste mye fra mobiltelefon. Gi mer tid til mannen min og barnet mitt. Jeg skal faste fra mye mer fra kjøtt og filmer og fellesfaste med mannen min. Fasten er en anledning for meg til å reorientere meg i kristenlivet og i mitt liv som mann og ekte mann og far. Så nå i fasten skal jeg distansere meg fra det som skaper avstand til familiens, hovedsakelig mobiltelefonen. Og så skal vi ikke spise kjøtt. Det var det. Hva fasten betyr for meg? Vel, vi faster jo av mange grunner, blant annet for å minnes Jesu faste i ørkenen i 40 dager. Og da sier han noe veldig vakkert. Han sier at mennesker lever ikke av brød alene, men av de ord som kommer fra Guds munn. Så det er jo en slags oppsummering av fastetiden, hvor man da skal gi avkall på seg selv og litt sånn materielle ting for å lage plass til Gud. Og jeg opplever selv når jeg faster at ved å gi avkall på meg selv, så får jeg også øynene opp for andre og nettopp for Gud og hvilken plass han har i mitt liv. Hva jeg faster? Jeg er også med i et sånt fasteprogram som heter Fiat 90, hvor man blant annet faster visse dager i uken fra mat, faster fra skjerm, fra kjøpe unødvendige ting. Det er forskjellige ting som inngår i det programmet.